Da er vi her på Dekkmann Furuset og får gjort bilen vinterklar med nye dekk på både bil og henger. Jeg kjører bare inn i hallen, så starter de med å identifisere, eller vi sammen identifiserer de hjula som skal byttes. I dette tilfellet så var det ganske mange, hvor en mønstre er enten på 5 mm eller rett over. Det er ikke godt nok for vinteren, så da tar de og jekker opp de akslingene som kreves, skrur av hjulene, bytter dekk på felg og skrur på igjen. Og sørger for at bilen er 100% i godt shake når jeg går ut herfra. Så det eneste jeg må passe på etterkant er at jeg må kjøre innom her eller et annet verksted og få ettertrekt hjula når vi har kjørt noen mil, sånn at vi er sikre på at det sitter godt fast. Nei, det er veldig viktig for oss i Bring. Vi er jo opptatt av sikkerhet, og det å ha gode vinterdekk og være klar til vinter med alt utstyr, med kjettinger og sørge for at alt er i orden, det er kjempeviktig for oss og med våre medtrafikanter, sånn at vi kan ha en sikker, trygg og forutsigbar transport. Da er nye dekk på plass, og da kan vi starte opp og gå vinteren trygt i møte.